Kjære 18, snart 19 år gamle Sandra. Dette svaret kommer 2 år senere enn du så for deg. Men jeg tenker likevel at det er fint å gi deg et svar. Du sier at du er usikker på hva du vil gjøre med livet ditt, og du er redd for å velge feil. Samtidig så er jeg utrolig stolt over hvor positivt du klarte å se på fremtiden. Du visste kanskje ikke hva du skulle gjøre, men du visste at uansett hva du valgte, så ville det bli lærerikt, og det ville bringe med seg masse gode opplevelser. Det er sikkert ikke så betryggende å høre at nå, ganske nøyaktig 3 år senere, så vet du fortsatt ikke hva du vil gjøre. Og ja, det er slitsomt, og det er forvirrende, men det er også helt greit. Når du satt der på internatrommet ditt i 2016 og snakket til meg, så sto du i hovedsak mellom 4 ting. Du ville bli i Sandnes og gå skikkelig inn for å få den jobben du så gjerne ville ha. Du ville til England, du ville til Oslo, og du ville gå på folkehøyskole. Jeg kan røpe deg at nå, 3 år senere, så har du fått til 3 av de 4 tingene. Og du har ikke helt gitt opp ideen om den siste enda. Om bare rundt en 6 måneders tid, så har du ikke bare prøvd å få den jobben du vil ha, men du har også fått den. Året som venter deg etter det, det kommer til å bli utrolig lærerikt. Du kommer til å lære mye om deg selv og om andre mennesker, og du kommer til å få en fantastisk CV. Noe av det viktigste du kommer til å lære det året, det er at du kan få til akkurat hva du vil. Du må bare tørre å prøve. Vi vet begge at du lenge har drømt om å flytte til England. Du har blitt inspirert av film, TV og YouTube, og du ønsker å bli bedre i språket. 18, snart 19 år gamle Sandra, du er allerede veldig flink i engelsk. Men etter at du sluttet å ha engelsk som fag på skolen, så har du blitt redd for å glemme det du har lært, og du vil tørre å bruke det oftere. Du flytter faktisk til England for å studere, og du tenker at det vil stoppe trangen til å reise. Det gjør det ikke. Tvert imot så vil du se mer, og du drømmer stadig vekk om å reise og oppleve mer. Studiet i England, det er alt du ønsker deg. De har kanskje ikke håndball der, men du blir med i musikalgrupper, og du lærer deg å padle kajak og kano. Du snakker mindre engelsk enn det du hadde trodd, men det kommer senere. Skriftlig så gjør du det veldig bra, og interessen for faget gjør at du imponerer stort. Jeg vet at du er redd for at et helt år i utlandet skal være alt for lenge, men mot slutten av året så har du innsett at 1 år ikke var nok. Og når studiet er ferdig, så flytter du over grenser til Wales. I Wales så får du sommerjobb i en kjempefin stilling, og du møter masse herlige mennesker. Og endelig så får du brukt språket mye. I en så gjeste- og ansattnær stilling som det du får, så snakker du engelsk stort sett hele dagen. Denne sommeren er da at når folk skal gjette hvor du kommer fra, så begynner de å gjette britiske byer i stedet for land. Og det er da du innser at du har nådd målet ditt. Etter året i England og sommeren i Wales, så flytter du til Oslo. Og det er her jeg er nå. Du tenker kanskje at den hemsen du har på rommet ditt nå, det er den siste du kommer til å ha, men der tar du feil. For her i Oslo så er det også hems, og den er mye større. Og det er til og med walk-in closet. Så her er jeg nå, i Oslo, og jeg vet ikke bedre enn deg hva som skal skje videre. Men jeg har lært meg å ha en mye større ro enn det som du hadde. Så lykke til, Sandra. Du har mange valg foran deg, og du kommer til å ta mange gode, store avgjørelser. Og du kommer til å lære mye og få mange fine opplevelser. Du kommer også snart til å gjøre noen ting som jeg nå tenker at var veldig dumt og veldig teit, og som jeg gjerne skulle vært foruten. Men jeg kommer ikke til å stoppe deg. Jeg tror det er viktig at du heller tar de valgene og lærer av dine egne feil. Og jeg kan røpe at du senere kommer til å ta noen veldig gode avgjørelser på grunn av det du lærer. Så det var mitt svar til deg, Sandra. Tusen takk for at du skrev et brev til meg, og jeg vet at alt kommer til å gå kjempebra for deg. Og det håper jeg det gjør for meg også. Med vennlig hilsen den 21, snart 22 år gamle versjonen av oss, som fortsatt ikke klarer å bestemme seg, men som har lært at det går helt fint.